Ja, altså selve den ideen bak galleri er jo på en måte en gammeltakt. Den franske maleren Renoir, han sa at et maleri må ses under den himmel som hvelvet seg over maleren. Og ideen er da at disse Holmsbo-malerne, de malte jo, jeg var så bundet til naturen der nede, slik at jeg tror det ville være, at det var fornuftig å se maleriene direkte i Holmsbo, liksom. Så det er helt grotesk. Så de malerne selv, Torvald Eriksen og Thorne og Sørensen, de ville jo dette av pinnen hvis de så det museet som er i dag, altså. De hadde ingen idé om noe sånt. Men altså det som var poenget var da selvfølgelig finansieringen av dette her. Ja. Og jeg hadde enkelte veldig verdifulle ting. Jeg hadde Picasso og Braque og sånn. Ja. Og det solgte jeg da i utlandet. Ja. Ja. Og fikk hoveddelen av finansiering. Og så solgte jeg mye av sånn second class Sørensen og Torvald Eriksen og sånn. Altså. Ja, jeg hadde enkelte kunsthandlere på min side, forstår du, ja, ja. Og de var smarte. Det som var liksom litt kjedelig var det at det var mange av min fars nærmeste venner, og i og for seg beundret, de var veldig imot dette prosjektet. Hvordan gjør du det? Ja, voldsomt også. De sa at der kommer middelfart kanskje en gang i året ned om sommeren en dag og ser på, både museumsfolk og malere var reservert overfor dette prosjektet, så det var litt ubehagelig, men forgangen i det hele var jo at jeg måtte ha en arkitekt, altså, eller en byggmester, og den som drev, pushet dette frem, altså, det var den som han regnet om. Han tror jeg lot folk gjøre hva de ville, sånn på urmennene. Jeg gikk om både etasje og over meg her, og jeg sa det at vil du kanskje bli med ned og se på anlegget, og han har tegnet en skisse til det i den hytteboken for Holmsbo som vi har. Ja. Men da ble jeg veldig nervøs. Altså, han ville ha ikke tre skulle hugges, liksom alt skulle være opprinnelig og sånn, selv om trærne var inne i huset. Ja. Men så kom Bjartmor inn, og Bjartmor var helt ideell, altså. Ja. For han var også veldig sånn i favør av, han visste hvordan bilder skal presenteres og sånt. Og Jansen var ingeniør, ja. Og Jansen hadde og var veldig hyggelig og flink og innsikt i det hele. Men han hadde sammen med Bjartmor reist denne Filtvet eller Tofte folkeskole. Det passet til de grader, ja. og Bjart hadde tegnet opp allerede ganske mye, og det er jo han som jeg synes Bjartmor har den arkitektoniske æren av bygget, altså, absolutt, det synes jeg. Men altså, jeg kan jo ikke nok berømme de der, særlig da, altså, Jansen var positiv, for ikke å snakke om Bjartmor, og framfor alt Eliassen. Eliassen heter han etter for ham. Ja, så han steinhugger som kunne det. Han var formann, og var den som var profesjonell steinhugger og kunne det der, altså. Ja. Så han kan ikke jeg takke nok, altså.
Nei, det hadde vært det. Det som er det triste i det er jo at, de malerne selv har aldri sett noe av det. Jeg tror det ville være veldig midt i blinkene det far er interessert i, altså. For han satt jo oppe i atelieret han og skrev og bar seg. Han sa også det at du skal være forsiktig med alt, liksom møbler og sånt, etter 1200-tallet. Så vi her er jo så gammelt, så jeg kan ikke stå og sitte liksom, for det er så vondt. Neida, men... Nei, da, men